Da står vi her sammen med Jan Thomas Birkeland, som er leder i Oppegård-fotballen. Og i dag, Jan Thomas, så er Follo fotballklubb til stede her på Østre Greverud kunstgress og har sin torsdagstrening her. Og etter treninga så kommer det en god del Oppegård idrettslags guttespillere, yngre spillere. Du kan egentlig fortelle litt selv hva vi skal gjøre her etter treninga. Det er riktig. Du, det er etter at Follo fotball har avsluttet sin trening her i dag, så skal det komme gutter 97, 96, 95 og 94 åringen og trene sammen med Follo fotball sine spillere. Og det er da Follo fotball sine spillere selv som skal trene dem. Og det har vi gått rundt i trenerne, fått de til å ta kontakt da, med hver enkelt av lagene. Sørge for at det kommer spillere her. Og jeg tror antar at det er mellom 50 og 60 spillere som kommer nå hit. Fortell litt om viktigheten mellom samarbeidet Oppegård idrettslag og Follo fotballklubb, spesielt med et sånn type arrangement da, som vi kan kalle det i dag. Altså utfordringen og sånn historisk sett er at man ikke har hatt noe eierskap til Follo fotball. At det har vært et lag kanskje for Oppegård som på mat i dag fra ski, som spilte på ski stadion, så hvorfor skal vi heie med ski? Det er jo liksom det som har vært kanskje utfordringen. Men Follo fotball selv har kanskje ikke gjort nok da, for å kunne få eierskapet, identiteten til Follo fotball. Og det er jo motivasjonen min og andre også i, på sportslig siden i Oppegård, at vi faktisk gjør dette. Få lokale heltene. Det er jo her vi ønsker. Vi er enige om et samarbeid. Og da det er det viktig at vi støtter opp under også av det. Vi har i dag i fjerde divisjonslag, og Follo fotball spiller Adecco-fotball neste år. Det er helt riktig å poengtere. Vi er veldig glad for å bli invitert hit, og gutta virker veldig klare. Vi kan gå gjennom litt om hva dere egentlig skal ta med gutta på i dag. Jeg har hatt en liten runde da med trenerne. Jeg legger skjul på at jeg er ikke noe fotballmann utgangspunktet. Jeg tror kanskje det går an å lede klubben på en grei måte uten å være nødvendigvis fotballspiller. Absolutt. Nå skal være best på alt. Og vi kom frem til at det med kortpassning, langpassning, første og andre forsvarer og innlegg fra kant, det er noen greier som man ikke kan få trent nok. Og det er noe gutta våre er ganske gode på. Hvis vi har sett årets andre divisjon, så har vi vært akkurat gode på de tingene der. Så vi gleder oss veldig til å stille opp i dag etter treninga og håper at vi inspirerer da de yngre spillerne her Oppegård fotballen. Ja, det håper jeg virkelig. Så vi ser frem til det her. Jeg tror det er mange forventningsfulle barn faktisk som kommer til det. Vi gleder oss ordentlig.